você é bom. Gosta da Emily? Ah, gnir det inn. Jeg tenkte om du vil spille den siden av tårnet. Skal du ta bilde av meg? Nei, jeg tar stille opp der, og så har vi kjøpte med Emil. Stille litt nærmere, så vi får det. Hvor er venner du mitt bok da? Er du klar? Gult og ville gul! TV 2 eller NRK? TV 2. Brun eller blond? Brun. Opptatt eller singel? Jeg er singel. Gull eller sølv? Gull. Pasta eller marshmallows? Nei, si det. Pasta. Stødig eller ustødig? Stødig akkurat nå. Høyt eller lavt? Høyt. Teoretisk eller praktisk? Praktisk. Einstein eller skiskytterjentene? Einstein. Gull rundt halsen eller gull i ræva? Begge deler. Ja, og så måtte bare gnien at den tapte en konkurranse i går.